Vi er tilbake. Og... Jeg vet ikke om jeg har gjort feil eller riktig, eller hva som har skjedd. Men... Hæ? Jeg vil si at det er litt sånn... urettferdig at jeg dro til kirken uten å ha lest noe som helst, og så gjorde jeg tingene jeg skulle gjøre, og det var ikke godt nok da, så jeg måtte lese på internett, og da jeg gadd ikke å lese, det var masse skrift. Sinnssykt mye skrift med sånne strategier, og at jeg burde gjøre ditt og datten med både hun og han, og vi burde være den og den levelen, og det gidder ikke det, men det så ut som at vi var i kirken, og at det var der det skjedde. Og jeg var jo der i stad, så hva faen skjedde? Jeg liker det ikke. Rasisme er ikke kult, altså. Det er ikke det. Jeg kan bare smesse en. Men kan jeg... Nei, hva skjer nå? Nei, Så jeg slasher... Det er helt på trynet, altså. Jeg får ingenting til. Nei, jeg må innrømme at hvis dette her, var det ikke noe sånn gave her? Nei, det var ikke det. Nei, meg. Jeg skal ærlig innrømme at hvis jeg hadde fått dette spillet her på SNES, så hadde jeg digget det. Det virker som et ganske badass spill, altså, de gjør det. Helt sykt. Final Fight, Bart's Nightmare, UN Squadron, det. Dette her er noe annerledes, altså. Dette her er en... Dette er forsøk på en bok, det er forsøk på et eventyr, det er forsøk på en historie, hvis du skjønner. Det bare merker at folk har... gitt en stor del av livet sitt for å få dette her til å bli bra. Hvilken level er vi egentlig? Level 6 og level 3. Har vi noe... Sightscope? Ja, bandana gir deg mer speed, altså, why not? Dartgun? Den gir mer attack. Halleluja. Airgun, darkgun. Da... prøver vi... Det er jo det. Eneste sted igjen, da. Du... bla bla bla, world peace. De sa det skulle være her, altså. Vær så snill. Er det ingenting som skjer? Kom igjen. Fy faen. Hvordan skulle jeg klart dette her som en 12-åring? Trykker på knappene så vilt, og så kommer det plutselig noe rett foran meg. Nå... du skulle ikke finne det. Hæ? Hva? Når er dette? Dette her er jo helt på trynet. Fireworld. Nei, jeg får ta de to i midten, da. Nå
Det så som jeg skulle treffe flere enn de to, men ja. Fair enough. La oss bare angripe. Jeg har så mye liv. Ja. Og det går fint dette her. Det er grindingen, det gjorde susen, altså. Jeg faen er level 5, vet du. Det er helt sykt. 11 damage, vet du, med denne fangepistolen, og jeg er 28 med det. Å, dette her går så fint, vet du. De var nonner, og nå var de sånne... Æsj, nei. 4 tech points. Bjørn leveled up. That was close. Huh. Jan Bell? Love thine God and thou art allowing the enemy in. Har han på seg en froskelue, eller er han en frosk? Thou art here to save the queen? The lair is deep within. Will thee accompany me? A frog? Han tenker det samme som meg. He's a talking frog. I hate frogs. My guys doth not incur thy trust. Very well. Do as thee please, but I shall save the queen. Wait. You don't seem like a bad person frog thing, I mean. Go with the frog. What? Ja. Jeg har ikke noe problem med froske. Åh, han er faktisk en frosk. Ok. Åh, han kalles frog. Balt. Balto. Nei, det er ikke nok. Balt. Balt. Balo. Palo. Ralo. Salo. Salo. Salo the frog. Nei. Jeg fant navnet. Nico. Han skal hette Nico. For nå har vi Ender. Vi har Ender, vi har Bjørn, vi har Nico. Vi har denne flotte trekanten her som prøver å finne Daddy. Og hvis du er helt ny i dette universet, som heter Anders Breidal og Bjarne Breidal og Fattar og Nico, nei, så skjønner jeg veldig godt at du ikke skjønte den vitsen. Men for meg, som heter Anders Breidal, jeg synes at den vitsen var veldig løye, for å si det på den måten. Eller var Bjarne? Da skulle Bjarne kommet rett inn og sagt, ja, var det kanskje det, ja. Ja, det var nok kanskje det, ja. Og så hadde han begynt med en ganske lang og stor rent på, ja, det var jo egentlig ganske god sånn idé, og det tre, og ja, hva skal man si da, fordi både oss to, og så er det han, og så ser du liksom at Anders er sånn stor, og jeg er sånn flink til å synge, og så er det dik og det som er... det er helt fantastisk. Hvis ikke du skjønner det, så får du bare høre litt på fattig mixtape, da. Høre litt på fatteren og hele pakka. Hva skal vi gjøre nå? Er broa bygget opp? Kanskje kan frosken svømme? Så seriøst. Så er han... Ok, så vi fikk til det. Hva
faen skjer nå? Et eller annet med exploring. Marked. Har han på utstyr? Oi, han er jo sterk, han er level 5, han. Bronsad sammen av iron. Den kan... Iron Blade. What do you want? Iron Blade er ganske sikker at det er sterkere. Så vi kjøper en sånn. Så gjør vi sånn. Jeg kjøpte jo Iron Blade, jo, er ikke det? Så jeg kan velge mellom to Iron Blades, men ikke... Åh, her er min hatt, da. Skal du være så vanskelig? Det er greit, det. Det er helt greit, det. Det er verdt et forsøk. Etter dette her så må vi gå tilbake til slottet. Så enkelt det er da. Tralalalala. Vi koser oss, vi har det bra. Skattekisten var åpnet, det var bra. Når vi løper, klatrer opp, klatrer ned, hva kommer nå til å skje? Er vi her vi startet? Tralala, ingen sted går å dra. Da må vi bare gå tilbake, waste of time and waste of space. Og de er selvfølgelig tilbake, de Med nå, Gustav. Med nå, Gustav. Da er det bare å gå tilbake, da. Viska guarda skog. Ganske deilig at man bare trenger å trykke på B da, og så går det over. Det går så fint sånn. Vi er så sterke, dette her går bra. Den svakeste gjengen er faktisk Bjarn. Får håpe, ja, tviler på at Bjarn og Breidal ser på dette her uansett da. Men vi som er OG-crew, neste gang vi møter Bjarne, så må vi holde dette her for oss selv, altså, for ellers han blir han ebbete. Hva er det du mener? Men du er jo hun snertende babyen som er en ganske god oppfinner. Ja, jeg er jo kanskje det da, men... Jeg skal ikke være en sånn svak person, ja. Jeg må slappe noe av da, Bjarne. Så vi får passe litt på, altså, folkens. Rett og slett. Jeg skjønner egentlig hvorfor folk driver med sånn livestreaming i stedet. Det hadde vært utrolig fascinerende å faktisk hatt et publikum sånn... Tenk deg hvis 10 personer hadde sett på dette her nå. Og de hadde stilt spørsmål og lagt igjen kommentarer i realtime. Det hadde vært... Det hadde gjort alt. De hadde forandret på alt. Rett og slett. Nå kjører du bare på. Nå spiller du et spill.
Og i stedet for å bare spille spillet som du er vant med, så må du snakke hele tiden, og du må tenke høyt. Du må tvinge deg selv til at hva enn som skal skje, det må du kommentere på. Det gjør ting annerledes, altså. Du sitter liksom... Du føler som at du er i en tredje person. Det er veldig, veldig rart, altså. At det er altså noen som kommenterer over din skulder. Det er ikke bare bare, altså. Så blir man selvfølgelig selvkritisk også. Hvem gidder å se på dette her, og alt det dritet der, og... Ja, men faen, altså! Hva er det jeg har gått glipp av? Hva er det jeg har gått glipp av? Jeg har faen meg fått 3 personer i gangstergjengen min nå. Hva er det jeg har gått glipp av? Snakke, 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 snakke. Du har ingenting å si. Hva sa du om katedralen? People say don't every day, bla bla bla. Så det var et hint at vi skulle gå til katedralen, noe som jeg gjorde. Ja, men... Hvor er han da? Skulle han ikke være her? Hvor er soldatet? Det er soldatet der, men han er ikke her. Ok. Skubidi-bap-bap-bow. Åh, shit. Jeg skulka jo forbi de to. Jeg håper ikke at jeg fucker opp hele greia. Skal vi se. Det er jo det som er problemet. Jeg skulka jo dem i episode 2 eller 3, og så... Ja. Well, yes. Så, ok. Da ble jeg litt sånn, ja, ok. Yes. Herre min hatt, da. Men kan jeg gå og spre ryktene allerede, da? Fuck, altså. Jeg trodde at det var det jeg manglet. Det var ikke det jeg manglet. Kan jeg gå og Vel, han nevnte jo at han og kokken hadde en evig konflikt. Får jeg gå og snakke med kokken igjen, da? Som det skulle gitt noe mening. Bla, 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 kokken. Cyrus, the commander of the night. Du, this is great. 3 stars, det er ikke noe å hente der. Sibling rivalry, rivalry. Ja, men herregud, det var ingenting å hente her, heller. Hva skal jeg gjøre? Kan ikke gå opp der, bla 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 bla. Sorry for en episode der hvor jeg ikke får gjort noe som helst, altså, men så må det bare bli.
Vi får komme tilbake, altså. Ærlig talt.